som står av seg selv. Helst et speil i full lengde. Du må stille deg akkurat riktig, med perfekt belysning, som allikevel blir feil. Fordi det viser seg at du har stilt deg litt skjevt allikevel, og speilet kaster skygga. Du vrir deg omkring. Du strekker hals til ryggen merket. Allerede da, på det tidspunktet, da er du utslitt. Det er nettopp derfor jeg bestemte meg for å snakke med kvinner om vaginaen deres. La vaginaintervju, som var til vaginamonologer. Jeg snakket med skuespillere. Eldre kvinner. Unge kvinner. Gifte kvinner. Enskilde kvinner. Lesbiske. Høyskoleprofessorer. Bedriftsledere. Seksualopplysere. Og jeg snakket med afroamerikanske kvinner. Latinske kvinner. Asiatiske kvinner. Indianer kvinner. Kaukasiske kvinner. Jødiske kvinner. Til å begynne med, så ville jeg ikke si så mye. De var genert. Men da jeg først kom i gang, så gikk det nesten ikke an å stoppe dem. I all hemmelighet, så elsker alle kvinner å snakke om vaginaen sin. Egentlig mest fordi de har gjort det spørt om noe lignende før. Jeg er urolig for hva vi kaller vagina. Og enda mer urolig for hva vi ikke kaller den. I Great Neck, New York, så kaller han det pusekatta. En kvinne jeg snakket med der, hun fortalte at mora hennes brukte å si ikke ha på truse innom pyjamasen, kjære venn. Du må lufte ut pusekatten din. I Philadelphia kaller jeg meg en splitnish. I Miami kaller jeg meg en mimi. I New Jersey kaller jeg meg tutsen. Og i Westchester kaller jeg meg en titt. Så har vi dåse, fitte, puttelur. Gotta også. Rulleskrine. Jeg er urolig for all vaginaen. Der var det.
så skal vi finne et lite bind til deg. Jeg tenker på mensen som en slags uforklarlig fenomen. Mens er på en måte som... Det er som... kakedeig rett før det går i jorden. Og før så brukte indianerne å sette seg på mose i 5 dager. Noe så annet. Så hvordan skal jeg være indianer? Jeg fikk så små dråper på hemmelosa fliseren. Yay! Tenkte jeg. Mamma var så glad på mine vegne. Jeg brukte OB. Men jeg hatet det at jeg måtte stappe fingrene på meg selv. Men jeg er kvinne. Jeg har vært skremt. Men jeg har vært moden. Innadvendt. Kjempemoden og kjempeinnadvendt. Som en god asiatisk kvinne som gjør jobben sin. Fikk opp filmene. Nå uten å se på. Venninna min forteller meg at man bløtte en gang i måneden. Noen ganger så er det knallrødt. Noen ganger så er det brunt. Det liker jeg ikke. Du kan ikke like en vagina hvis du ikke liker hår. Ja, det finnes mange som ikke liker hår. Min første og ja, eneste ektemann, han hatet det. Han sa det var sammenfiltret og grisått. Han fikk meg til å barbere vaginaen min. Ja, det ble hoven og latt, ja. Som en liten jente. Og han ble kåt av det. Når vi elsket oss, så var det mer sånn... At det var litt kjærgodt. Det var godt å gni på det, men... Det var samtidig ganske smertefullt. Som å klø på et myggstikk. Men så ble det som om det brant, og da nekta jeg barbere vaginaen min mer. Og da fikk han seg en dame på si. Så vi begynte å gå til familierådgivning da. Og mannen min sa at han knullet andre fordi jeg ikke tilfredsstilte han seksuelt. Fordi jeg ikke ville barbere meg. Terapeuten spurte om hvorfor jeg ikke ville ha tilfredsstillende mann. Jeg sa at jeg var sykelig. Jeg kjente ingenting da jeg var hårløs nede til. Og jeg klarte ikke å slutte å snakke med babystemme. Hun sa at ekteskap handler om kompromisser. Så jeg spurte henne om... Men vi har sluttet opp noen ganger da, hvis jeg ikke hadde barbert meg. Så spurte jeg hun om du hadde mye lignende saker. Hun sa at sånne spørsmål er svært av terapien da. Men hun overbeviste meg om at dette var en god start. Så da vi kom her den dagen, så fikk han lov til å barbere vaginaen min.
Det var som å vinne en terapipremie. Han gjorde det flere ganger. Det kom til og med blod på badekaret. Jeg merket ikke engang. Jeg var så glad for å endelig få barbert meg. Og da han etterpå trengte seg mot meg, så kjente jeg pikkete håret til dingsen inni meg med nakne vagina. Det fantes ingen beskyttelse. Det fantes ingen mjukhet. Det var først da jeg skjønte hvor viktig det er med hår. Og det er som blad, blomst, gressplen rundt huset. Og du er nødt til å elske hår, skal du elske vagina. Du kan ikke bare plukke ut den biten du vil ha. Ja, og dessuten så slutter aldri mannen min å knulle deg mer. Hvis vagina din skulle kle på seg, hva ville den ha på? Skinnjakke. Silkestrømpa. Mykepels. En rosa fjærboa. Smoking. Kolabokse. Noe kroppsnært. Smaragda. En aftenkjole. Baguette. Kun Armani. Jeg tror det er hula skjort. Gjennomsiktig svart undertøy. Ballkjole. Av tyll. Noe som kunne vaskes i maskinen. En karnevalsmaske. Hvirrød fløyelsbeskjent. Angora. En rød hårsløyfe. Hermelin og perle. En hvidbrennet hatt. Purtende blomster. Leopardhatt. En silkekimono. Uniformslue. Joggebuksa. En tatovering, smurt. En innretning som ga alle uvelkomne et elektrisk støt. Her da. Blomba og militærstøvla. Lilla fjær med kvister og skjell. Hummel. Formklesjone. Bikini. Aerobikdrakt. Jeg var der da vaginaen åpnet seg. Vi var der alle sammen. Mannen hennes, mora hennes og jeg. Og sykesøstra fra Ukraina. Med hele hånda inni vaginaen. Før forsiktig å bevege fingrene inni gummihanska. Mens du snakker rolig til oss, så må jeg feil med åpne krav til en bristeferdig flom. Jeg var der da sammentrekningene tenkte å krabbe rundt på all fir, fikk ungelig stønn til å presse seg ut av pora i hua hennes. Jeg var der inne etter flere timer. Da hun plutselig skrek bikk og fekte med armene, så det gnistret i lufta. Jeg var der, da vaginaen hennes ble noe annet. Den forandret seg fra å være en forlegen seksuell åpning, til å bli en arkeologisk tunnel. En hellig farkost. En kanal av Venesia. En dyp brønn med et knøttlite barn som hang fast her innerst og ventet på å bli redda. Jeg så fargene i vaginaen hennes. De forandret seg. Jeg så det sprengte blå. Det blanke tomatrøde. Så det grårosa. Det mørke. Så blodet som svetta langs kantene. Jeg kikket inn i hælet. Barnets høv, tusta og svart hår. Så koset lå rett bak beinet. Et hardt, trillbilt minne. Mens sykesøstra fra Ukraina fortsatte å vende og vri på sin glatte hånd. Hva var det? Da mora hennes og jeg tok fatt i kvart på høstbein og bøyde åpen og brukte kreften på. Hun presset og presset. Og mannen telte med streng mine. En, to, tre, og så har han konsentrert seg. Da kikket vi rett inn i ham. Og vi klarte ikke å ta øynene vekk.
Du glemmer vaginaen, alle jo. Hva kan jeg også forklare? Vår mangel på beundring. Vårt fravær av undring. Jeg var der da legen kom inn med instrumentene. Og jeg var der da vaginaen hennes ble en stor operasjonsmunn som sang av styrke. Først barnets hode, så den fektende armen, så den slynrast svømmende kroppen, som svømte så fort den kunne, rett inn i hennes gråtende armer. Jeg var der da jeg litt senere snudde meg og kom ansikt til ansikt med vaginaen. Jeg tenkte meg til å se hvordan hun lå der blottlagt, vidåpen, hoven opprivet. Så kom hun blødd utover legen sine hender, som rolig sydde øynene. Jeg sto helt rolig, og mens jeg stirret, ble vaginaen til et stort, rødt, pulserende hjerte. Hjertet klarer å ofre seg. Det kan vaginaen også. Hjertet kan tilgi og helbred. Det kan endre fasong for å slippe oss inn, og utvise for å slippe oss ut. Det kan vaginaen også. Det kan føle vår smerte, og tøye seg så langt for oss, dø for oss, blø og blø for å hjelpe oss inn i den ungelige verdenen. Det kan vagina nå. Jeg var der. Jeg husker det. Det er sammens. Det er 80 og 100 millioner jenter. Og unge kvinner har fått ødelagt kjønnsorganet. Vi lander det her produseres hovedsakelig i Afrika. Vi måtte gå 2 millioner unge kvinner hvert år forvente seg en kniv, barberblad, et glasskår og skal skjære stykker klitoris. Vi også opplever å få sydd i sammen kjønnsleppene, enten med et nylontråd eller torna. Denne forskjønnende operasjonen. For ofte den benevnes av omskjæring. Afrika-eksperten Nahid Tubia ser det rett ut. Hos en mann tilsvarer det her samme som at penisen blir fjernet. Også det mjuke kjøttet i rundt. Og fant en del av huden bakover mot endetarmen. Kortsiktige konsekvenser. Stilkrampe. Blodforgiftning. Hemorrider. Kuttskader både i urinrøret, urinblæra og skjedeveggen. Og endetarmen. Langsiktige konsekvenser. Store knutedannelser. Store arve som gir bevegelseshemninga livet ut. Økt fare for stor smerte. Og samt for tidlig død. Finn meg. Tusen takk. Bli helt for hardt. Ikke gi opp.
Hvor er Birger? Kom igjen. Ja, der. Det er ny i morgen. Dinde. Søt ingefær. Svette. Avhengighet. Muskuskobra. Lukter ingenting. Har jeg hørt? Ananas. Vaniljeessens. Fransk parfyme. Feskkjøtt med etentisk olje. Kardemomme og persille. Rosa. Krydler jasminskog. En dyp, dyp skog. Fuktig mose. Namnengodteri. Stillehavet. Nå kommer det mellom fesk og lilja. Fersken. Skogkledde åsa. Moden frukt. Te med jordbær og kiwi. Fesk. Innen. Eddik og vann. Lett, søt, likør. Ost. Havet. Sexy. En sammen. Begynnelse. Miljøtre?
børsen, det var det. Nei, men dere vet at neotre, det er kjelleren, ikke sant? Fukt i det. Skal bare rote seg ned dit, feil? Nei, men jeg tuller ikke, du ville ha blitt syk da, vet du. At det er det innestengte, det gamle mugg overalt. Skjedde noe. Det var ikke noe brann eller noe eksplosjon eller noe sånt. Nei, det var ikke så dramatisk. Nei. Jeg kunne ikke snakke med det her. Nei, det passer seg ikke, vet du. Og hvorfor vil en ung jente som deg spør en voksen, godt voksen dame om hvordan har det nede til? Nei, så du ikke vil det her var på dine, eller skal jeg si det? Da var Alan den eneste for meg.
restaurant. Det var alltid den samme drømmen. En svær restaurant med store kandelabre, hvite duker, tusenvis av kelnere med silkevester. Han ga meg en rekke idé som jeg kan passe til blusen min, og så lo vi mot koronet. Og så spiste vi rekecocktail. Store, store reker, rundemalt stor. Og så lo vi mer. Vi var så lykkelige for at vi var der sammen. Han lærte meg mot. Han lærte seg mot meg. Og så akkurat før han kyssa meg, så begynte rommet å riste. Så begynte å skjelve. Rommet begynte å skjelve. Og det fløy hvite duker opp fra undersida til bordet. Ikke spør meg hva de hadde å gjøre. Se! Da sjøen ut igjen. Hele restauranten begynte å fylles opp med vann. Og jeg så at det svømte fisker i den. Og båten steiva forbi. Kjønn min år så for meg sånn at nå hadde jeg klart det igjen. Og så så vi på vennene sin Tim Burton og Tom Cruise som sløp i salging av Aspersjole. Og det var alltid det samme rommet. Bare fornøyd med dere selv nå, ja. Ja, dere fikk dratt det ut av meg her. Hadde ikke lyst til å si det en gang. Jeg har aldri snakket med
klar. Og så få beskjed fra Ingrid nå. Ja, ja får jo så dere tid til å skifte og rydde. Takk! Takk! Nei! Du kan få det! Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det?